Det kjennes godt å nå et mål du har satt deg og jobbet mot over tid. Her får du tre teknikker som kan hjelpe deg neste gang du skal nå et mål. Den første teknikken å sette deg mål og delmål. Det finnes ulike mål. Drømmemål en type, den vi nesten ikke tør si høyt, men som vi bruker mye tid til å tenke på, og nettopp drømme om. Andre mål mer realistiske, og kan handle om hva du ønsker å bli, hvor du har lyst til å reise i verden, eller hvor du vil studere. De store målene kan deles opp i mindre delmål. Å nå et delmål skaper engasjement og motivasjon. Hvis du har en drøm om å bli brandmann, da kan et delmål være å gjøre en god innsats på skolen. Slik at karakterene holder til at du kommer inn på brandvernlinja. Eller trene for å komme i fysisk form, slik at du klarer opptakskravene. For å nå disse delmålene kan du lage enda mindre mål å jobbe mot i hverdagen. De viktigste målene kanskje de du har for dagen i dag. Det krever innsats å nå målene, derfor bør du bruke litt tid på å finne ut hva du egentlig har lyst til å oppnå. Visualisering en annen teknikk du kan bruke. Visualisering handler om å se for deg at du mestrer en situasjon. Se for deg hvordan det ser ut når du har blitt brandmann. De indre bildene du har i hodet har stor innvirkning på hvilke valg du gjør i hverdagen. Å se deg selv mestre utfordrende situasjoner klokt for å forberede deg til å gjøre gode valg og hvordan du velger å bruke tiden din. Se for deg hvordan du har det når målet ditt nådd. Hvordan kjennes det i kroppen? Kjenn etter de gode følelsene og sett navn på dem. Det tilfredshet, stolthet eller glede? Den tredje teknikken handler om å snakke pent til deg selv. Hver dag går det flere tusen tanker gjennom hodet ditt. Det bare noen av dem du oppfatter, og de tror du på. Det derfor viktig at du snakker pent til deg selv. Eksempler på noe du kan si «Dette klarer jeg!» «Jeg bra nok!» Eller «Jeg modig!» Klapp deg selv på skulderen. Si til deg selv at du god nok som du Gi deg ros for det gode du gjør. Vær stolt av deg selv og egne prestasjoner når du gjør så godt du kan. Dette kan kjennes uvant og litt rart. Begynn i det små og si det inni deg. Dette må du trene på, som alt annet du skal bli god på. Disse tre teknikkene kan hjelpe deg å nå mål du har satt deg. Husk at det tar tid å komme dit du vil. Men det som viktig for deg, verdt å jobbe litt for.